Hei, hei, og velkommen til A Year With Per, som er min egne lille personlige TV-kanal her på VMS, hvor jeg skal gi dere et lite innblikk i mitt ganske eksotiske, spennende liv. Mine oppturer, og spesielt kanskje mine nedturer, mine nye kunstprosjekter, morsomme, eksotiske fotoopptak og andre rariteter. Det blir kanskje en liten fest og en liten skandale. Hvem vet?